Ja, her er vi på løsningene på å tegne promille, og jeg har tegnet ferdig en del av boksene her, så det skal ta kortere tid for deg å se løsningen. På oppgave A så gjør vi om 359 promille til 35,9%. Da skal vi da fargelegge 1, 2, 3, og så 3, 4, 5,9. Kommer vi nesten helt ut dit. Så det er det her området. På B så gjør vi om til fra 450 promille til 45%. Så skal vi farglegge 4 og så 5 ruter til. Der. Sånn. Her er da 359 promille eller 35,9%. Her er da 450 promille eller 45%. Ok. Så kommer vi over på 800 promille. Og det er jo det samme som 80%. Når vi tegner 10%, så kan vi bare bruke 10 ruter bortover. 3, 6, 9, 10. Og så i stedet for å fargelegge 80 ruter, så fargelegger bare 80. 8 av 10. Sånn. 8 av 10 er det samme som 80%. Så er vi over på 2798%. Det virker jo som et svært tall, men vi gjør det om til prosent. Vi får 279,8%. Og det er jo da to hele pluss 79,8 ruter, sant? Så 3, 4, 5, 6, 7, 79,8, da ender vi opp til cirka. Sånn. Og da skal hele dette greien fargelegges. Det er det som tar lengst tid. Sånn. Og på oppgave D så er det 6000. Det er det samme som 600%, som er det samme som 6 hele. Da er det her bare med å tegne små kvadrater. 2, 3, 4, 5 og 6. Og så farglegger jeg det.
Metoden ganske enkel. Du gjør om til prosent, og så tegner du sånn som du tegner prosent. Håper du fikk det til. Det var det med tegning av promille.